Catch skal bidra til høykvalitetsprodukt basert på levende lagret torsk, med et hovedfokus på stabil, forutsigbar kvalitet og forlenget holdbarhet. Et av delprosjektene i Catch har et hovedfokus på emballeringsteknologi, kvalitet og holdbarhet. Prosjektet skal bidra til økt kunnskap om bakterier som finnes på fersk og tint torsk, og hvordan ulike typer bakterier bidrar til redusert kvalitet, og hvordan de kan bli hemmet. Bakterier finnes naturlig på fisk. Noen bakterier gir dårlig lukt og smak. Når vi har funnet ut hvilke bakterier som finnes på fisken, så kan vi også ha isolater av de bakteriene. De kan vi påføre på fisken under kontrollerte forhold. Gjennom prosjektet Catch så skal vi også undersøke hvordan ulike pakketeknologier kan hemme bakterieveksten. Da bruker vi pakkegassene CO2, oksygen og nitrogen. Vi skal også teste ut effekten av CO2-emitter, som vi vet gir en hemmende effekt på bakterieveksten. Emballasjematerialet er i seg selv også viktig i forhold til kvalitetsbevaring, og kan også bidra til forlenget holdbarhet. Mot sluttfasen i prosjektet så skal vi dokumentere og undersøke de beste metodene i forhold til kvalitetsbevaring, som da industrien skal kunne dra nytte av ut mot forbruker. Matforskningsinstituttet Nofima, din forskningspartner.